Revene i Kalahari-ørkenen. Ny filmperle fra National Geographic i Globus 2 søndag klokken 19. To isbjørnunger blir født mens moren ennå ligger i vinterdvale under isen. Etter tre måneder får ungene sitt første glimt av lys. Se den unike filmen om isbjørnens første leveår i Globus 2 søndag klokken 19. Med en toppfart på over 100 km i timen er geparden verdens hurtigste pattedyr. I Serengeti nasjonalpark i Tanzania, blant Thomsen-gaseller, ribber, løver og hener, har dette grasiøse dyret sitt eget rike. Geparden i 100, i Globus 2 søndag klokken 19.